Skal ikke du introdusere en sang til? Den her kjenner dere, og Jørgen, du skal få lov til å holde en tale først. Det kommet til den? Ja. Det kommet til den. Ok. Den. Jeg regner med at ingen tar meg så seriøst nå. Men FRP er tidens verste parti. Skrik med de som er enige, er dere snill. Olli. Ja, ok. FRP har nå kuttet kultur med 3 millioner kroner her i Fredrikstad. Det betyr at her på Sandkrå vil det bli dyrere. Du vil bli dyrere for band. Du vil bli dyrere for de som skal lære seg gitar, bass, sang, alt mulig. På biblioteket så vil nå lydbøker forsvinne. De vil ikke ta inn mer engelsk litteratur. To ungdomsklubber har blitt stengt. Og Skill har ikke lov til å åpne til lenger enn to på dagen på lørdag nå. Det er direkte forårsaket av FRP. Det koselige partiet som vi blir styrt av. Folk flest! Simon, folk flest! Vi er der på FRP! Og alle dere som er her, som holder med FRP, dere er stokk dumme. Men kom igjen nå, Simon!